3. Hei og velkommen til en ny YouTube-video. I dag skal vi spille Quicksand igjen. Men nå har vi med oss en som heter William. Ikke sant, William? Ja. Ok, da spiller vi da. Spiller ofte Quicksand på YouTube, ikke sant, alle sammen? Ja. Jeg dømte Mikael. Ok. Vent litt. Se nå, litt dårlig. Just the hole, nei, ikke. Gjorde jeg. Jeg får stedet lenger. Litt dårlig, just the hole. Trykk på New World, så trykker du på teleport. Og så kommer du til denne nye verden her. Kan vi skifte sprint her også? Ja, så her kan vi skifte sprint. Ja, nå er vi i den nye verden. Der er det ketchup. Jeg skal gå til ketchupen. Jeg må gå til ketchup. Jeg bare tuller, jeg skal gå til Pepsi-Cola. Pepsi-Cola. Egentlig er det bare Broxy-Cola, da. Mikael, skal du få køttene mine? Ja, mine ble også sånn. Jeg vet ikke hvorfor. Øynene mine blir også Broxy-Cola. Hvis jeg gjør det for en sekund til, så dør jeg. Jeg dør. Ok. Ikke ketchup, man. Se, dette her er ikke ketchup. Dette er Blocks i cola. Det er det ketchup, man. Nei, det er det ikke. Det er Tristan, heter det. Det er det som lever oppi det. Jeg fikk meg opp. Ja, Pepsi-Cola. Jeg mener Blocks-Cola, så dette her er. Skal bare få meg inn her. Hvor er du Pepsi-Man? Jeg heter ikke Pepsi-Man. Å, det er sjokolade. Jeg skal spise alle bokstavene. Hvor er du Pepsi-Man? Jeg er Blocks-Cola-Man. Jeg er her, rett bak deg. Ui. Det er her jeg er. Og alle sammen som ser på, please, abonner og like på videoen. Ikke sant? De må abonner og like på videoen, William. Ja. Helt enig. Og du har bare spilt. Eller så tar vi en tarantella under sengen din når du sover. William, good job. Og nydelig Pepsi, da. Så klipper tarantellaen på hodet ditt, og biter deg i rumpen. Nei. Jeg har faen noe å se på. Ok. Få en nydelig dag på snøen, ikke sant? Jeg begynner å synke, hvorfor? Med dotorgen når du er natt. Nei. Så rampenissen, han har en kniv og skjer av hodet ditt. Nei! Nei, ikke hør på ham. Hva er det du sier, William? Rampen i sted er bare løyen. Skal jeg si hva rotten potet betyr? Jeg vet hva det betyr. At en potet er rotten. At en potet er Gloxy-Cola. Ok. Og så betyr det at en rotten potet rocker med en gitar. Ok. Rocker med en gitar. Hallo, Pepsi-Cola, mann. Hvor er ketchup, mann? Det er ketchup, mann. Jeg heter ikke ketchup, mann. Du kan gå opp i vin, du. Jeg heter ketchup, mann. Ikke sant? Han kan aldri gå opp i vin. Toxic! Nei, ikke gjør det! Dette er toxic! Nei, jeg har ikke lyst til å gå opp i toxic! Jeg skal ikke gå inn på hva er toxic! Mikael, jeg tråkner! Dette er toxic, ikke sant?
Dette her er toksikk. Kanskje bare er det noen filter. Ketchup-mann! Så du sier ketchup-mann, da blir jeg det da. Da blir jeg en ketchup-mann. Det er ketchup. Det er olja, jeg vet, men ketchup er over her. Se, dere vet hva som står der. Det står det ketchup, ikke sant? Ketchup. Ketchup, se nå. Ketchup-mann. Nå er jeg ketchup-mann, ja. Ketchup-øyner? Ja. Nei, jeg er ikke nøkkels. Jeg skinner ikke. Jeg er ikke nøkkels. Hvis dette hadde vært i Brokkhaven. Jeg har jo spilt Brokkhaven, ikke sant? Mange ganger. Jeg har jo spilt Brokkhaven også, ikke sant? Dere kan se på. Det er sexy. Å nei, William. Jeg tar lyden hvis du sier det der. Rett foran alle på skjermen så skal du si sånne rare, dumme ting å si. Er dere som ser på helt enige med meg? Ja, jeg vet. Er det cookie? Er det cookie? Mm. Nei, det der er ikke cookie. Du kan se hva det er der. Det er sirup! Det er sirup! Det er sirup! Nei, det står sirup! Nei, det er sirup! Det er sirup! Ikke sant? Dere alle kan se hva som står der. Det står sirup. S-Y-R-U-P. Nei, det gjør det ikke. Det står syre. Hvor står det kjeks? Nei. Det er jo smør. Det står butter. Det er ikke kjeks. Det er smør. Hvor lar meg smake om det er smør? Ja, det er smør. Og det er olje, ja. Men det er ikke for mye. Se, jeg sa nuclear waste. Det er altså, så noen kaller det for det. Det er toksikt, da. Hei, vent litt. Hvor står det egentlig emotes? Jeg tror jeg vet akkurat hva du gjør. Du drikker der, så drikker du imot. Jeg vet akkurat hva du... jeg vet ikke. Sånn er det du gjør. Men du kan ikke gjøre dette. Se her da. Du klarer ikke å gjøre det. Og ikke gjør det der. Da. Se på føttene mine, jeg er superrask. Woo, i den spira. Se, hallo, dette er drakten min. Toksik, jeg gidder ikke ta på det. Få meg vekk. Nå. Jeg må kikke på den med mine øyne, og så er jeg poppet ut. Er dere enige? Kikke på den toksikken. Oi, han døde visst. Skal jeg se det kamufinen skal jeg si nå? Det er ikke til deg, dette her som jeg sier nå er ikke til deg. Ha det, alle sammen som ser på.